Da er jeg så heldig at jeg har fått med meg Knut Eggen, og du må si først, hva er jobben din I Sarpsborg kommune? Jeg personvernombud. Det nå har vært det siden 2011, så det begynner å bli noen år. Vi har med deg I denne videoen her, for vi lurer på litt med hva det lærere og elever får lov til å bruke av programvare. Det kan være litt sånn skremmende. Man har hørt mye om GDPR, ROS-analyser, databehandleravtaler. Mange har hørt om at man har fått klaps på lanken fordi man har gjort feil I tilnærmingen til sånn sett spennende teknologi som man ønsker å bruke læringsfremmede I klasserommet. Mm. Så la oss tenke et case nå. Jeg lærer I Sarpsborg kommunen. Og hvordan skal jeg gå fram? Jeg kommer ut, jeg tar fram mobiltelefonen min eller nettbrettet mitt eller PC-en min. Jeg finner en spennende programvare. Jeg har ikke hørt om at andre I Sarpsborg bruker den tidligere. Mm. Hva liksom riktig vei for meg å gå fram for å være sikker på at jeg kan bruke denne appen I min undervisning? Det et godt spørsmål, Magnus. Og så tror jeg kanskje ikke at det finnes et standardisert løp som passer I alle kommuner. Det kommer nok litt an på hvordan kommunen skrudd sammen og organisert. Men hvis det skjedde hos oss I Sarpsborg, da, så tenker jeg at det naturlige ville være at aller først så prater du med de rundt deg. Hva tenker dere om dette her? Litt for å få litt input på jeg på rett spor? Kan dette virke som et lurt verktøy å bruke? Og hvis du får aksept liksom, fra de rundt deg og fra kanskje teamlederen din, da, så du klar for neste steg. Og hva vil det bli da? Nei, da tenker jeg at et naturlig neste steg da vil være å beskrive liksom, hva du skal bruke dette systemet til. Da ville jeg bedt denne læreren om å ta kontakt med oppvekstadministrasjon I Sarpsborg. For der har vi en avdeling eller en virksomhet som heter hos oss, som jobber med de digitale læremidlene og med de felles systemene og fagsystemene som oppvekst bruker. Jeg rykte om at man må ha noe som heter en ROS eller risikovurdering av dette her. Hvor I systemet skjer det, og hvem det eventuelt som gjør noe sånt? Jo, altså, nå det jo sånn, det er jo litt forskjell på i hvilken grad disse læremidlene og appene inneholder personopplysninger. Altså, blir det behandlet noen opplysninger om den enkelte elev her? Veldig ofte så gjør det jo det. At det et verktøy som hvor eksempelvis de skal bruke for å ha en progresjon I et fag. Og så må det tas vare på noe historikk, og du skal holde styr på hva Per og Lise, eller hva de nå heter, har gjort. Og da bruker løsningen personopplysninger, og da ligger det noen grunnkrav i det som heter GDPR, da, eller personvernforordningen, som vi nødt til å etterleve. Og et av dem handler om å gjøre en risikovurdering, og så sette inn tiltak ut fra den risikoen som vi ser foreligger. I Sarpsborg kommune, hvem det som gjør sånne vurderinger? Det læreren selv, eller dere sentralt, eller hvem det som gjør det? Jeg tenker å gjøre en risikovurdering, det veldig sjeldent et sånn enkelt personsforetak, holdt jeg på å si. Det er et lagarbeid. Mm. Så det å sette sammen en liten gruppe, den trenger ikke bestå av mange mennesker, men liksom, noen som kjenner hvordan det tekniske skrudd sammen, noen som kjenner hvordan programmet kommer til å bli brukt, og noen som kanskje kan kaste litt lys over de juridiske tingene rundt bruken. Da. Veldig ofte så det fra oppvekstadministrasjon som med, hvertfall hvis det en løsning som skal brukes på tvers av skoler.
Og så har vi folk på IKT med informasjonssikkerhetskompetanse. Og så hender det at jeg som personvernombud også blir invitert til å være med. Så en liten gruppe kan gjøre den jobben. Men det igjen, det avhenger litt av altså, håndteres det store mengder personopplysninger? Ok, da må vi gjøre en litt grundigere jobb. Eller er det liksom er det navn og klassetilhørighet som ligger her? Da går det an å gjøre en litt enklere og raskere vurdering. Ja, hvor setter du grensen for hva som er personopplysninger? Altså, definisjonen er jo alle opplysninger som enten direkte eller indirekte kan knyttes til en enkelt person. Og da er det jo da skal det godt gjøres å unngå at det er personopplysninger. Det må være hvis det kun er en tjeneste på nett som de skal gjøre noe, og man ikke tar vare på hvem det er som har gjort hva da. Da er det jo en løsning som ikke inneholder personopplysninger. Og så finnes det mange avarter. Altså at du har på en måte fiktive brukernavn eller den type ting da. La oss ta noen eksempler da. Hvis jeg opptrer med fornavn, definerer du det som en personopplysning? Hvis jeg går i Kahoot for eksempel, med fornavnet mitt, er det en personopplysning, eller kan vi gjøre det uten å være urolig for at vi bryter noen regler? Ja, altså, Kahoot, der står du jo fritt til å skrive deg inn som hva som helst, strengt tatt. Sånn sett, jeg kan jo skrive Donald Duck, ja, når jeg svarer på en Kahoot-undersøkelse, eller en er med på det. Men får jeg lov til å gjøre det? Hva er det forskjell hvis de skriver fornavn etternavn? For Kahoot har jo læringsanalyseverktøy som du kan gå gjennom og bruke etterpå, for eksempel. Ja. De lagrer jo data som du snakket om tidligere. Ja. Ja, det kommer jo helt an på måten det blir brukt på, og liksom formålet. Og det er jo også det som ligger i dette begrepet med den som er behandlingsansvarlig. For det er der liksom mange av disse pliktene som vi snakker om etter personvernregelverket hviler på. Og den som er behandlingsansvarlig, hvem er det? Jo, det er den som bestemmer formålet. Altså hvorfor, hva er det vi skal bruke Kahoot til i dette tilfellet her? Og bestemmer hvilket verktøy da, som skal brukes. Så det er den som er behandlingsansvarlig som også har ansvar for at pliktene etter regelverket blir oppfylt og utført. Hvis vi tenker at det er en app som en lærer finner ut, som mange flere i Sarpsborg kommune kanskje kan ha interesse av, da har jeg rykte om at det finnes noe som heter en databehandleravtale som man må kunne gjøre for å anbefale det litt større ut til kommunens ansatte for å ta det i bruk. Eller er det ikke sånn? Nei, egentlig ikke sånn. En databehandleravtale, det trenger du der hvor det er en ekstern part som står for driften av systemet. Når ikke det er en tjeneste som kommunen eller skolen da, drifter på egen kjøl, men at vi bruker et eksternt firma for eksempel, til å levere oss denne løsningen som inneholder personopplysninger. Da må leverandøren ha noen rammer rundt seg for hvordan de kan behandle opplysningene om våre elever, hva de kan gjøre med dem, kan de levere det videre til tredjepart, og så videre. Og noen rammer da, for hva skal skje ifall opplysninger kommer på avveie, hvilke plikter har databehandleren i de tilfellene, hvordan skal de informere oss, og så videre. Så databehandleravtalen, det er, jeg tenker at det er ikke noe som den enkelte lærer eller den enkelte skole skal tenke på, men det er det, i hvert fall i Sarpsborg da, så er det oppvekstadministrasjon som sørger for at disse avtalene er på plass. Og så bruker de meg som personvernombud til å kvalitetssikre at avtalene er i henhold til regelverket.
Men hvis vi fortsetter med Kahoot som et eksempel, ja. Så det jo sånn at det finnes jo masse kule læreranalyseverktøy inni den appen som kan brukes over tid. Mm. Og kartalysere hvordan en elev utvikler seg, for eksempel. Mm. Og hvis vi skal lagre disse data og bruke det, da trenger vi vel en databehandleravtale. Og da det dere I skoleadministrasjonen som eventuelt tegner en databehandleravtale med Kahoot, da. Ja, og så det jo sånn at veldig mange av de, I hvert fall når aktører begynner å bli litt store og få markedsdominant, så det ikke så lett å påvirke hvordan databehandleravtalene deres ser ut. Så det også noe man bør ha med seg I, altså det lettere å påvirke en leverandør av et fagsystem for eksempel, enn å påvirke Google og Microsoft og disse store tech-gigantene. Men hvis du tar Kahoot som et eksempel, da, så tenker jeg jo at ja, da det på sin plass å ha en ryddig databehandleravtale med dem, som sier noe om rammene for deres bruk og eventuelt viderebruk av disse opplysningene. Ja, Knut, hvis du til slutt skal oppsummere, hva din oppsummering av denne korte introen vi hadde? Jeg tenker det flere ting som viktige her. Det viktig å bevare entusiasmen og innovasjonsviljen til å ta I bruk nye verktøy I oppvekst. Og så tenker jeg at det også viktig å gjøre noen sånne avsjekker. Men det ikke den enkelte lærer på den enkelte skole som skal sitte med det alene. Så gå noen runder, hør med kollegaene dine, syns dere at dette en god idé til et verktøy? Og ta kontakt med oppvekstadministrasjon for å få drahjelp og ta kontakt med enten IKT eller personvernombudet også for å få gjort nødvendige avsjekker. Så handler det om at som kommune så har vi en forpliktelse til å håndtere opplysninger om elevene våre på en god måte. Det helt nødvendig for at elever og foresatte skal ha tillit til skolen I årene som kommer. Da sier jeg tusen takk for at du ville dele din erfaring med oss.